Velkommen til Bjørnefjorden gjestetun. Og den tredje samlingen på Omdømmeskolen i 2009. Hva betyr smil enda for meg? Utbytte på Omdømmeskolen er først og fremst kompetanse i omdømmebygging, som skal gjøre de kommunene som er her bedre i stand til å drive egne omdømmeprosjekter. Det blir jo et prosjekt i startfasen fordi vi må komme i gang. Vårt formål er å gi kommunene inspirasjon til å arbeide enda mer systematisk med både stedsprosesser og omdømmeprosesser. Så vi gir dem nå gjennom tre samlinger faglig påfyll og litt faglig innsikt i forhold til å være enda mer systematisk i det arbeidet som de gjør hjemme i hver enkelt kommune. Det som har vært best med omdømmeskolen er at du treffer så mange andre som jobber med de samme utfordringene, og du får på en måte bekreftet at de spørsmålene du setter meg selv, de er ikke spesielle, og det er ikke noe problem som jeg forstår. Her er jo både ordfører og rådmenn og næringssjefer fra ulike kommuner, så du får innspill fra de, hva de holder på med, hva utfordringer de har i kommunehverdagen, det er viktig. Og så har vi lært en del helt konkrete verktøy, hvordan vi skal gripe fatt i det. Og ikke minst så bygger vi opp et fantastisk uformelt nettverk med folk rundt omkring i hele Norges land som vi kan utveksle erfaringer med og fått noen nye venner også. Ja, vi har det. Så er det jo veldig positivt å komme litt rundt og se artige steder man har funnet som samlingspunkt. Jeg tror utgangspunkt når de reiser herifra er veldig godt. Både det engasjementet som de viser, spørsmålene de stiller og den kunnskapen de har fått gjør. Jeg tror de har et veldig godt utgangspunkt nå for å kunne ta dette videre.